Ok, få dele ut pris til Martin Ødegaard, og ikke hvilken som helst pris. La meg ta dere med på vloggen, vi drar 6 timer tilbake I tid. London eller? Kan jeg ta begge opp? Oh. Nei. Eller det dårlig? Jeg gjorde det. Han ikke vant til å reise med oss, han vet ikke om du skal ta deg. Den så det bare sette seg der og så... Skal man faktisk sitte? Skal man? Få se I bilen her da. Så se bilen en typisk London taxi. Nå på vei til, til Arsenal Training Ground, så må vi rekke sånn at Martin slipper å stå og vente på at vi skal til Johan. Oi, jeg må sette meg ned. Skal jeg sette egentlig? Ja, det der. Oi, her ja. No tienes vergüenza mami baby quiero ser el río de tu Tokio chingamos en la Og vi har ankommet. Det litt kaldt. Ok, så Mathias fryser litt. Vi på vei inn. Vi så helt lattelig mange fete biler på vei inn. Men de fikk ikke lov til å filme. Skal du møte Martin Ødegaard med en Kiwi-pose nå? Nei, det Coop denne gangen oppgradering. Ok, så jeg blitt kjent for å reise rundt med Kiwi-pose eller random poser. Men her så driver jeg meg klar. Vi prøver å finne frem Arsenal-drakta, off-pitch-drakta. Vi har selvfølgelig lyst til å få det signert hvis vi får tid. Vi vet ikke når Martin kommer, så her gjør vi egentlig bare alt klart. Vi vet at han har veldig liten tid. Tobias, hva skjer nå? Ok, nå vi har fått beskjed om at det veldig rushed, fordi Martin skal rekke trening, så nå det ikke han som venter på oss lenger, nå det vi som venter på han. Og så skal vi få gjort et intervju, jeg skal gi han troféet, Premier League Best Player of the Month. Stor ære, så nå gjør vi egentlig bare klart at vi skal bli ferdig med et møte, så skal jeg intervjue Martin og overlevere troféet til han. Det har vært mye bedre hvis jeg bare kunne stått og triksa meg, men nå jeg nødt til å drive og memorere masse spørsmål, og jeg jo ikke noe reporter, ikke sant? Eller, jeg kan jobbe som reporter, men ikke når jeg får spørsmål tildelt. Så nå går jeg nødt til å bare huske på hva jeg skal stille Martin noen spørsmål, og klarer ikke å konse på at jeg bare skal gi han trofé og altså. Så derfor jeg spacer ut litt nå. Ja. Det kjempetungt. Det en blokk. Den her skal jeg overleve til Martin Ødegaard, hvis ikke jeg stikker av med den nå selv da. Den skal også overleveres. Så det blir fett. Jævlig kul. Nå gleder vi oss. Ok, så her var jeg naturlig nok veldig nervøs. Vi har jo møttes før, men jeg vet ikke om man husker det. Men etter denne bro-handshaken her sånn, så skjønte jeg at han husket meg, kjente meg igjen. Jeg ble roligere, jeg skulle stille en del spørsmål, så... Her står vi egentlig bare og poser med et veldig tungt trofé. Det ser kanskje lett ut, men det var veldig tungt. Jeg ville jo selvfølgelig ikke miste det. Men vi poser litt rann. Du ser Martin har gjort dette her før. Utrolig kult å få lov til å over. Ok, så først av alt, congratulations. Gratulerer. Hvordan føles det å være vinner av Premier League Player of the Month? Nå, det føles veldig godt. Jeg tror hva vi gjør nå som team, du ser at Mikael vinner this award as well. I think it shows what we're doing as a team and then it's easier for me as well to play good and show my qualities, so of course very happy to get this award. It's a pleasure, you know, to be here and to be part of what we're doing now. Awesome, and congratulations again and I wish you all the best for the rest of the season. Thank you. Ok, så etter å ha overlevert troféet stilte jeg masse spørsmål på engelsk fordi vi gjorde det for Premier League. Det flere som har spurt hvorfor jeg snakket på engelsk, så ville jeg selvfølgelig få draktene signert. Og jeg har jo signert en del drakter selv, så jeg visste jo akkurat hvordan jeg ville ha det. Han strammer skjorta sånn som det der, og så bare signerer han enkelt og greit. Gikk bra det? Hva synes du jeg gjorde greit på intervjuene? Ja, det var dritt bra. Ja, jeg prøvde i hvert fall, men det var det jeg var mest nervøs for. Så fikk jeg et par signaturer, så vi tenkte vi skulle prøve å få gitt bort enten Arsenal-drakta, eller den off-pitch-drakta her. Og så bare Arsenal-drakta. Hvis jeg, det sånn. Jeg vet det mange nå som misunnelige på det her, så vi skal se da. Kanskje vi gjør en giveaway, så hvis dere kommer med kommentarer, liker og deler denne videoen her, så kan det ennå at vi gjør en giveaway på TikTok eller her på YouTube. Ok, så vi fikk den her også. Vi skal få med den her, henge den opp på off-pitch, og tar du turen innom off-pitch, så kan du komme og se den her live henge opp på veggen. Ok.
Landa litt triks. Det mer komfortabel med å lande triks enn å drive intervjuer, men det var veldig morsomt. Du får holde på her sånn, hvor de har intervjuene sine. Triksa litt grann, og så har vi bare fått en liten tour på Training Center. Tommy har flytt tilbake til Norge, for han filmer noen store greier I Oslo. Jeg og Mathias, vi skal videre og se Manchester United, Manchester City. Det blir en egen vlogg. Men først så tror jeg vi skal bare komme oss ut og så innover til London etter hvert. Vi skal samme vei som deg. Du I London? Vi skal på samme tog. Vi møtes igjen. Skal du se? Just det, skal tre. Nei, 2-3. Tror du det? Ja, da var det ha det. Snakkes. Se oss ut på. Da var det Manchester next.